synes det veldig spennende at vi har fått I gang denne utdelingen. For det første så det nasjonal, så her møtes jo studenter fra hele landet. De skaper seg et nettverk. De ledere, de kollegaer, de har en plass der de kan diskutere mange utfordringer som innenfor sitt fagfelt. Da. Og det jo veldig viktig det som han og Sverre sier nå. I tillegg så tenker jeg at det at den nasjonal, og også det at det både statlig, kommunalt og privat barnevern, det tenker jeg en unik mulighet. Fordi at jeg tror at barnevernet har så store utfordringer, og skal man få til noen ting, så må man tenke mest mulig samlet. Både forhold til fagmiljø og forhold til å samle miljøene som skal jobbe med å oppfylle barnevernets mandat. Så det synes jeg kjempespennende. Og så tenker jeg også det som ble sagt der av Sten Jonny Valstad, en av faglærerne, at du har en forsamling studenter som sitt fram på stolen, og som bare hungrer etter å få lære mer og få delta, ikke sant, og få utvikle Og vi har det her, vi har erfart fra de pilotprosjektene også, at det veldig, veldig motivert gruppe, og her har vi jo vært I en helt unik posisjon, med at det faktisk 69 som har søkt på 32 plasser, og det betyr også at kriteriene for å komme inn har vært smal, og vi har hatt krevende vurderinger, fordi at det var så mange gode søkere da. Så det med at du får denne bredden på landsbasis, og I erfaring, og litt sånn ulike typer stillinger. Noen leder for en barnevernstjeneste på 100, og noen leder for en barnevernstjeneste på 5. Og så har du institusjoner, og så har du også private institusjoner, så det spennende tror jeg blir veldig spennende da. Ja. Så må vi også få lov til å takke barne- og ungdoms- og familiedirektoratet og departementet som virkelig har lagt breisida til for å få til det her. Altså, det har vært et stort ønske fra sentrale myndigheter om at det her skulle etableres. Ja, og man sier også at det har vært et veldig spennende, veldig godt samarbeid med at de har vært så interessert og også fått og gått den der at ikke de går. For det klart at fagmiljøene skal utvikle tilbudet, men at de liksom vært med et sånt stykke på veien og vært så interessert og engasjert. Så det synes jeg har vært utrolig spennende arbeid. Og så tenker jeg altså den her nærheten til praksisfeltet også veldig viktig, fordi at som sagt, det her jo en utdanning som ikke bare skal gi studiepoeng, men som intensjonen jo faktisk at det skal bidra til å gi et løft til barnevernet, og at det skal bidra til å oppfylle barnevernets samfunnsmandat. Da. Og da det med ledelse og organisering veldig viktig område å se på. Og derfor jo også Bufetat med her I dag. KS med her I dag. Litt sånt. Høyskole og universitetene med her I dag. Litt sånt. Så helsetilsynet med I dag. Litt sånt. Så det mange aktører som virkelig ønsker det her velkommen. Litt sånt. Og ser muligheten gjennom en sånn utdanning. Både at de ønsker det velkommen, og de har vært med på bidra I forhold til tilrettelegging, men også det at de viktige med innspill I forhold til hva som utfordringene, hva som manglene, og at man også må følge det underveis. Altså når det skjer ting som gjør at man må snu litt på kursen, eller at man må ta inn noe underveis, sånn at det her med å klare å fange opp de endringene som skjer I forhold til krav og forventninger til barnevernet, og tenk barnevernet lenger frem, det tror jeg blir veldig viktig da. Ja.